Skal du, om du snakker om Oslo-avtalen, om den død eller ikke, der tror jeg det delte meninger. Det en av de store diskusjonene som går. Sett fra et palestinsk ståsted, hvor visjonene man hadde når Oslo-avtalen ble inngått, det folk i gata opplevde som liksom det store, det var jo nettopp at dette var plattformen som skulle gi en suveren, en uavhengig palestinsk stat, at de skulle bli borgere av en stat som folk i resten av verden, ikke statsløse, og gi dem mulighet til å bevege seg på kloden og sånt, og ikke være utsatt for stengningsregimer hele tiden. Ikke leve i fengsel, men leve i frihet. For dem oppleves nok Oslo-avtalen å være død, for det den har jo absolutt ikke ført til det. Den har på mange måter ført til et verre stengningsregime, enda mer begrensninger, og da perioder med omfattende militær aksjon inn i de palestinske områdene, både i 2002, 2008-2009 i Gaza, og også senere. Sånn at blant palestinere flest så tror jeg nok avtalen oppfattes å være død. Blant israelerne vet jeg at det delte meninger. Noen oppfatter fortsatt at Oslo-avtalen kan være grunnlaget for den dialogen som man ser må til. Jeg vel litt spørrende fordi Oslo-avtalen var så ulikeverdig i utgangspunktet. Det var Israel som anerkjente PLO som palestinernes representant. Og så var det palestinerne PLO som anerkjente Israels rett til å eksistere som stat. Og det er ikke to stater som anerkjenner hverandre, det er en veldig, veldig ulikeverdig, og det vi trenger, tror jeg, skal dette lykkes, er en langt mer likeverdig prosess, og da må det internasjonale samfunnet, spesielt USA og Europa, inn og balansere ut den enorme skjevheten som det er mellom palestinerne og israelerne. I de 20 årene som har gått, er ting blitt noe bedre for israelere og palestinere? Men dette er jo noe av det vi har prøvd med denne boka å få fram, få folks, blant annet gata, til å si noe om sine erfaringer. Det er et blandet bilde, et veldig blandet bilde. Utvilsomt har Oslo-avtalen ført til økte splittelser i det palestinske samfunnet. Det har nok også ført til økte spenninger i det israelske samfunnet. Det har ført for mange palestinere, spesielt 1,6 millioner som bor i Gaza, har jo ført til enda større isolasjon. Større problemer i forhold til helsevesen, bygningsmaterialer, kutt i strømforsyninger, total mangel på bensin, og så videre, og så videre. Som er realiteten når vi sitter her nå, i dag. Ikke minst det første høyeste i Gaza. Sånn at men det er klart at du vil også finne de som opplever at Oslo-avtalen har gitt rom for forbedringer på noen områder. Men jeg synes det er viktig å få fram nå liksom et litt bredere bilde da, av hva folk på gateplan rundt omkring, ikke minst i palestinske områdene, opplever. Og det er nok i alt hovedsak et negativt bilde, ikke minst fordi de store visjonene om en selvstendig stat, det å få slutt på en okkupasjon, at det har de bare sett forsvinne i tåka.